Hei og velkommen til Osteperler og mitt kjøkken. I dag så har jeg en camembert, det syns kanskje. Det veldig typisk I form og størrelse. Men det ikke hvilken som helst camembert. Det en gårdsost, fermier, så det heter. Og den økologisk, og den beskyttet, naturlig nok, AOP, så det heter på fransk. Og det ikke mange gårdsprodusenter igjen, jeg tror faktisk det bare to, I Normandie. Det der Camembert kommer fra, en by som heter Camembert I Normandie, som har paget til navnet, men osten blir nødvendigvis ikke produsert der da. Så den her osten kommer fra en gård som heter La Ferme Champs-Secret, som ligger ved byen Champs-Secret, og det betyr hemmelig mark, eller noe I den området. Champ kan bety mark, felt, litt sånn forskjell. Så den heter det. Det jo litt sånn smått tragisk det som ferdig med å skje I Camembert, fordi at den ekte osten ferdig med å forsvinne. Den her jo selvsagt av råmelk som en camembert med opprinnelsesbeskyttelse skal være, men de store meierikonsernene ferdig med å ta over. I dag så står Lactalis som vel verdens største meierikonsern, for 55% av all tilvirkning av camembert. Og så har du et annet stort meieri som heter Guillaume, som står for 35%. Da vi kommet opp I 90. Og så har du jo et som heter Rå, og det som kanskje mest kjent I Norge, fordi de har en del camembert-oster her I dagligvaren, I sin ny. Og disse to siste skal du ha av disse 10% som igjen etter de to største, og da ikke det mye igjen av markedet for andre små produsenter, som for eksempel gårdsprodusenter. Og når disse store meierikonserner dominerer så totalt, så bestemmer de prisen, og det gjør det forholdsvis lite lønnsomt for de små. Vi har en tilsvarende situasjon her I Auvergne med osten Cantal, der de store meierier har tatt over, bruker billig og dårlig melk, og har på sett og vis nesten ødelagt hele osten Cantal. Så sånn det. Og det jo det vi redd for skal skje, fordi at man jo de har greit å forhandle seg fram til at Camembert skal kunne ha geografisk opprinnelsesbeskyttelse, selv om den ikke av råmelk, selv om ikke all melka kommer fra Normandie. Og det på en måte veien til undergangen, dessverre. Så det de tenker litt på om at de skal ikke bry seg så mye om fokusen på at den har opprinnelsesbeskyttelse, men at den laget av råmelk, for det gir en helt annen smak. Så sånn det. Det et ekte par, det her da, som driver denne gården på 1200 mål, så det en stor gård. De har smør, og de har krem eller fløte også. De har 90 kyr, selvsagt av normand rase, som det skal være mest mulig av. Her det 100%. Og de gresser ute og spiser gress og naturlig mat, de får ingen silo, de får ingen kunstige hormoner eller noe sånt tilsatt. Så det selvsagt, det en økologisk ost, så her ikke det noe liksom utenom det helt naturlige på gården. Så vi kan jo smake, den godt moden, den osten her. Jeg kjøpte I Oslo på Galoppet. Det et litt sånn godt stykke. Sånn, nesten utsolgt for disse osteknivene for øvrig. Sånn. Jo veldig typisk camembert inni. Litt sånn gulaktig, litt sånn
gir litt dette sånn halvmjuk, halvfast, nei, ikke halvfast, halvmjuk, og med små hull. Så det er sånn den skal være, og skorpa er litt sånn, har litt sånn stripe, det er kvitmugg, og så litt det som heter melkesopp, det bruker de for å stagge veksten av kvitmuggen, enkelt og litt. Så skal være en del smak på det her. Lukte først. Du har jo en blanding mellom sagt, skogsbunn, eller litt sånn soppaktig, og fjøs. Jeg er ikke tvil i at det her er en kraftig ost, og enkelte vil nok ikke synes at det er så appetittvekkende, for å si det sånn. Men duft og smak henger ofte ikke sammen. God, men kraftig. Du skal like ost. Nå er det nok godt moden. Det kjenner jeg. Og måten du kjenner at den er godt moden på, det er når han tar litt tak bak, helt bak i ganen, nesten i overgang mot svelgen. Så her, det er jo fantastisk å spise hvis du liker kraftig ost. Du skal ha en litt kraftig rødvin til. Hvis du er veldig vågal, så tar du et glass kalvaros.